på den roadside mot Heller. Vi tror på Strøm. Mye til kanalen her. Det litt sånn ferdig laget her med en kraftingsstil, eller? Det litt sånn familierom. 600 meter. Ok, det kan bra å kjøpe motorer på. Nå gjør jeg bygget der. Ja. Det videre. Nå har jeg sjekket olje. Kulte på litt vann. Jeg vet ikke hva som skal. Hva som skal gjøre nytt i den. Det var andre som vann. Jeg vet at bilen kommer til å bli solgt den nå. Fordi jeg bare holder kjøpt. Det er ikke vits å heller bli hive bensin på bålet. Slutt med den greia jeg skal ha, ja, men det blir jo ikke før i kveld. Den går ikke rundt uten mye hytte mer. Du skal se den greia. Det er godt å sikre det på lenge. Nå skal jeg ha den, for at kjøren er akkurat på stasjonen. Den er gassdriven, da. Nå er jeg akkurat stående at jeg kan modifisere det om en annen ting. Lage romdom, eller... Det er stor, eller... Ja, jeg vet ikke om det er litt verdt en tid. Det er noe å gjøre, i hvert fall. Og... Når man skal lage det med meg igjen, så ser jeg hvordan vi forstår det.